Vi skal ha en liten kjapp guidet tur rundt i backstage-området for å se litt grann hvordan artistene har det, og litt grann hvordan publikum, altså, som da står på andre siden, opplever oss, og hvordan virkelighetsbruddet mellom der foran og her bak. Lars spiller i Black Debatt, han skal vise meg litt rundt da. Ja, altså her har vi da scenen. Hvis du kan dreie kameraet litt opp her, så ser vi scenen. Her de i full sving nå med å rigge opp og gjøre klart til kveldens evenemang. Konsertene skal jo gå slag i slag, og alt nødt til å være pirkefritt og planlagt i minste detalj. Her selve det hemmelige rommet bak her. Band entrance, det betyr altså orkesterinngang eller noe slikt. Her sitter da folk klar til å springe til når orkesterne trenger hjelp, og det noe det minste. Oi, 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 om det ikke selveste Covenant. Spillemannspristaperne. Nå skal vi gå inn her og se hva de har. De er ganske sinte, da. De er sinte. De har svart sofa. Og så de veldig glad i sjokolade. Mm. Du glad i sjokolade? Jeg veldig glad i sjokolade. Jeg tror ikke Covenant så jeg merker hvis vi låner litt sjokolade av dem. Skal du ha sjokolade? Mm. Jeg må ta et bilde av deg mens vi spiser sjokoladen til Covenant. Og kameramann! Sånn. Så har vi gjort en bitteliten rampestrek mot Covenant. Det synes jeg de fortjener. Men så, folkens. Selveste, vet du. Det aller helligste, som vi kaller det. Her holder... Det ikke for å være breia, men her holder altså Black Debatt til. Og det mitt hjertebarn, da. Vi smører altså buksesmekken samtidig av oss, fordi, for at lettere skal kunne... raskere kunne få buksen av på tredje låt. Mm. Tredje låt, så skal buksen alltid av. Ja. Hvis man ikke naken innen tredje låt, så blir det ikke noe ordentlig konsert. Jeg pleier jo da også å teipe sprenglegemer til føttene, som jeg da avfyrer med hjelp av brennende rør som vi har på scenen når vi spiller, slik at skoene eksploderer. Og det har hendt at jeg da i den forbindelse måtte amputere flere tær i løpet av konsertene. Ja, nå skal vi på scenen se om akkurat på 15 sekunder skal vi være i gang. Nå skal vi på. Vi har en kørg i enden her, en hvit vaskekørg som henger i en tråd her borte. Så har dere spørsmål eller noe klær dere vil ha strøket eller noe, så bare legg det i kørgen, så stryker vi det hårdere, altså. Ikke noe problem. Over meg her, opp denne stigen, P3s Reir. Det fungerer som et lite konferansesenter som serverer morsomheter mellom banna eller innslagene her på, i Salamanderparken. Dette altså P3-reiret, og her står Alexander og heiser opp en datamaskin. Teiper opp en datamaskin? Ja. Nei, jeg slipper ut en kurv. Hva det i kurven? Ja, ikke noe akkurat nå, men forhåpentligvis så er Kyrre snart, hvis du ser på Kyrre der borte. Og det driver et stykke klær som vi har fått fra en eller annen tilskur, så vi bare driver sånn strykeservice. Hva er mine rom og meg? Nå. Er du her også? Sitter dere her oppe hele tiden? Dere har jo veldig fin utsikt til konserten og sånn. Veldig bra, veldig bra. NRK har nok en gang sørget for at de ansatte får et veldig godt tilbud. Vi vant låttrekninga og fikk lov til å sitte her med de beste setene. Det er godt, altså. Jeg skjønner. Ja. Men
Jeg skjønner. Veldig bra hotellrom. Fryktelig bra hotellrom. Hotellrom? Ja, ja under her. Altså, det under her. Men da, Kristoffer har lyst til å si noe, men... Jeg trodde jeg kanskje hadde en utrolig bra topp 20-jingle liggende klar her, men... Men... Ja, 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 ja. Du har den på tunga. Ja, ja, har det nå. Ja, jeg må bare konsentrere meg litt. Kyrre, du har alltid et par kule topp 20-jingler, og så er det i går igjen. Topp 20, ja. Topp 20. Ja, sånn. Det. Sier du da? Hei, for deg. Ja, ja, ja. Ja, jeg må tenke meg om. Jeg må snu meg når jeg har den helt perfekt. Er du glad i pop og rock? Hør på topp 20, vel? Stilig. For, nei, det er ikke tregt. Jeg vet kanskje mutteren ikke digger, men... Jeg vet, men det er såpass røft at... Ja, noe sånt. Kjempebra.